Vi i Maximum vi fasiliterer fagkonferanser og hjelper oppdragsgivere med å gjennomføre store konferanser. Til NDC så hjelper vi dem med avgangskontroll, slik at vi får folk inn, og alt det praktiske som skal foregå i Oslo Spektrum. NDC er en softwarekonferanse som holdes årlig i Oslo, London, Sydney og København. Den største og eldste konferansen vår, det er NDC Oslo. Den holdes i Oslo Spektrum med over 2000 deltakere fra hele verden. Det som er viktig i forhold til avgangskontrollen, det er at vi får produsert en navnelapp raskt, slik at det ikke blir mye kø. Effektive køsystemer har alltid vært et stort fokus for NDC Oslo. Det er mange mennesker som skal innom konferansen på kort tid, spesielt for å sikre seg god plass på morgenen til det første åpningsforedraget. Prosessen fungerer på den måten at vi har delt opp dette i tre steg, hvor det første steget er at deltakerne viser frem billetten de har fått tilsendt med en QR-kode. Vi skanner den, og så printer vi som steg to, og det tredje steget er at vi teste navnelappen da på en name badge. Med Brodders printere så er det enklere, raskere for oss å registrere deltakere, og vi har absolutt ingen kø lenger. Vi valgte Brodder av flere grunner. Vi har testet ut veldig mange andre typer printere, men Brodder printer raskt. Den er wifi-kompatibel, så vi kan kjøre den mot en del andre systemer. Det tar kort tid å bytte kassett i den, og i tillegg så jobber den veldig bra sammen med Boomset, som er et tredjepartsverktøy som vi bruker. Sist men ikke minst er det enkelt å designe hvordan navnelappen skal se ut. Tidligere så sendte vi ut per post navnelapper, eller vi la de ut på et bord ved ankomst. Nå er deltakerantallet så stort at vi prøver å produsere det on-site, og da er dette print on demand riktig. Vi er så fornøyd med Brodders systemer at vi nå bruker dette på alle konferansene våre over hele verden.